Kjære Lisa. I dag er det din konfirmasjon, og nå skal jeg si noen ord til deg. Kjære Lisa. Kjære Lisa. Gratulerer med dagen. Hysj! Hysj, sa Per Pysj. Kjære Lisa. Akkurat nå så er du faktisk kona mi. Pianospilling, terrengløp og speideren. Men du har sluttet med alt sammen. Og da er det jo godt at du fortsatt har håndballen. Pappa, slutt da. Ja, du har sluttet med det, og du. Ja. Jeg synes at du er så fin. Men jeg forsvarer ned til, vet du. Ja, men jeg har røyka 20 år. Ja, men har det. Vi er de to eneste som ikke har kjæreste. Hvorfor er det så jævlig lenge? Hvorfor det? Du ikke har kjæreste. Mamma, jeg vil gjerne få lov å ønske deg lykke til videre i livet, Lisa. Jeg vet at jeg skulle klart å presse liksom en fyr til å være sammen med meg, i hvert fall fra klokka 8. Ja, men på kvelden liksom, og så rundt kanskje til 12 da, nettopp. Så kunne du fortsatt en frokost eller noe sånt nå. På neste, heter jeg. Ja. Takk for at du ga meg synde. For nå er vi her. Nå er vi sammen. Oi, da. Hei, Signe. Da er vi klare. Hei, Synne. Dette er jo litt rart, for når du ser det her, så har jeg vært død i 8 år. Eller det er 8 år siden mamma la seg ned i penale, som vi sier. Og jeg kjenner jo at jeg skulle selvfølgelig ha vært sammen med deg nå, og greid det der håret ditt, men det går ikke. Så da blir det konfirmasjonstall i stedet. Ja. Kjære Synne. Eller kjære jenta mi, for du var jo bare den nydeligste. Jeg var jo bare utrolig redd for at jeg skulle få en stygg unge, fordi jeg så jo ikke ut i måneder siden da jeg ble født. Det sier i hvert fall mormor. Og det ble vel ikke... Jeg tror ikke det ble tatt et bilde av meg før jeg nådde skolealder, faktisk. Men du... Du var bare helt nydelig nå, og jeg... Ja, du hadde masse svart hår. Og jeg husker vel at pappa og jeg vi nesten kranglet vel om hvem som skulle holde den der deilig varme kroppen din. Ja, nei, det er vel bare å ta seg en blå så fort som mulig. Jeg har jo røyka, jeg har jo smugrøyka for deg i alle år. Helt siden du lå i vugga, og jeg røyka. Og så fort du hadde sovnet, så gikk jeg til bakgården her, og så tok jeg meg en blås. Der var du, ja. Hei, Synne! Er ikke pappa der, da? Ja, jeg kommer snart. Den er grei. Der glemte jeg. Hurra, som vi sier. De... Graniumene her, Synne, de må du ta vare på, for de har jeg fått av mormor. Det er avleggere. Så hvis du bare tar og napper litt når det kommer gule blad, så tenker jeg det skulle gå bra.
Jo, og så husker jeg den første skoledagen din. For da var du så utrolig fin når du sto med den der alt for store ryggsekken din. Og jeg var bare så utrolig stolt over at pappa og jeg hadde fått en skolejente. Du var bare, ja, du var bare veldig fin, og vi hadde det bare utrolig bra sammen, pappa, du og jeg. Sammen, ja. Eller, det er jo ikke det samme. Det er bra at vi, ja. Men nå skal jeg ta og vise deg hvor vi hadde godteri igjen. For det vet jeg du lurte på, og det er nemlig nedi her. Skal vi se da. Nei, det var dumt, det er pappa det. Som har spist opp det. Jo, og så har jeg tatt vare på et par penkjoler som jeg har hengt opp på loftet. Det er en sånn svart silkekjole som jeg, ja. Så skal ikke jeg pushe den kjolen på deg, altså, men den er veldig fin. Med det samme jeg har der, Sunne, så vil jeg at du skal være forsiktig. At du ikke skal drikke deg dritings, og så passer du deg for de der gutta som tror de er så jævlig deilige. Det viktige det er at du finner en som kan passe på deg. For jeg var heldig, for pappaen din, han er veldig snill. Det bare tok litt tid før jeg skjønte det. Men sånn er jo det. At den talen her blir jo bare... Uff, jeg må på do, ja. Unnskyld. Så har sommaren kommit, för jag har just tagit bort snön. Och smultrorna gör jag åt barna, för det tycker jag de ska få. Och andra små roliga saker som passar när barna är små. Och jag gör så roliga ställen där barna kan springa omkring. Da blir barna fulla med sommer, og bena blir fulla med spring. Det var fint. Du må ha en fin dag, jenta mi. Og så teller vi til tre, og så skrur vi oss samtidig. Ok? En, to, tre. Jeg visste det. Du er der fortsatt, ikke sant? Ok. Nå gjør vi det på ordentlig. En, to, tre.